President, da pandemien slo inn over landet vårt 12. mars I fjor, og den siden har bølget litt frem og tilbake, så har det vært svært viktig å komme raskt med kraftfulle tiltak. Både for de flere hundre tusen som opplevde å bli permitterte eller ledige, og for bedriftene som fikk store problemer. Det har vært helt nødvendig, og det også en av flere viktige årsaker til at norsk økonomi har kommet tilbake I rekordfart. Akkurat som vi visste at det var vanskeligere og mer komplisert å åpne opp samfunnet enn det var å stenge det ned, det også mer krevende å fase ut ordninger enn det å innføre dem. Men vårt ansvar nå å tilpasse virkemidlene til situasjonen I landet. Som sagt så har altså økonomien kommet raskt tilbake. Da må også politikken tilpasse seg den nye virkeligheten. Dagens AKU-tall viser at ledigheten tilbake på nivået før pandemien. NHO melder at antallet ubesatte stillinger rekordhøyt. I tillegg andelen bedrifter som mangler kvalifisert arbeidskraft den høyeste på 13 år. Dermed kan det å forlenge ordninger som holder flere utenfor arbeidslivet faktisk bidra til å bremse oppturen I økonomien vår. Regjeringen foreslår å ytterligere forlenge permitteringsreglene. Permitteringer et virkemiddel som skal avhjelpe bedriftene ved midlertidig arbeidsmangel. Når vi nå ser et behov for arbeidskraft og økende etterspørsel, vil en slik forlengelse I realiteten være mer et gode for arbeidsgiveren enn for den permitterte arbeidstakeren. Arbeidstakeren vil holdes på en lavere kompensasjon, vente på at arbeidsgiveren tar dem tilbake, og den 1. januar med regjeringens forslag vil reglene uansett reverseres. Dette bildet med lav ledighet, økende behov for arbeidskraft, kombinert med forlengelse av ytelser som holder folk passive, kan gjøre at flere bedrifter vil måtte hente arbeidskraften fra utlandet fremfor her hjemme I Norge. Da kan vi igjen få det problemet vi så sist de rødgrønne partiene styrte, nemlig at økningen I sysselsettingen kommer som et resultat av arbeidsinnvandring, og ikke at flere nordmenn kommer I jobb. De ledige stillingene vi nå ser vil bli besatt før 1. januar. Spørsmålet hvem som skal besette dem, og hva skjer med når forslagene og ordningene uansett avsluttes 1. januar. Når det sagt, så ser vi også en økning I smitten, særlig blant barn. Og for å hindre at denne sprer seg, det gode argumenter for å opprettholde særreglene med sykepenger og omsorgspenger I forbindelse med covid-19. Derfor forlenget også Solberg-regjeringen dobbelt kvote på omsorgspenger ut 2021. Høyre kommer altså til å stemme for forlengelse av de øvrige særreglene I omsorgspenger og sykepenger. Så vil jeg da ta opp forslaget fra Høyre og Venstre president, som et forslag som en naturlig konsekvens av at vi ønsker å opprettholde ordningene ut oktober. Det betyr også at man må bevilge pengene til å opprettholde dem ut oktober.